Velkommen til Strikkegøy og 4 uker i februar. Vi har kommet til del 2. Så det her ikke noe sånn her vanlig, det ikke noe vanlig strikkegøy-episode. Det en sånn spesialepisode, samstrikkeepisode for 4 uker i februar. Nå i 2023. Den forrige filmen, altså den del 1 i februar, 4 uker i februar, det skjedde det mystiske ting. Jeg kan prøve å skylle på noen små nisser, men jeg vet ikke om det hjelper. Plutselig litt sånn sladd på, på et bilde der, og så kom det noe repetisjon på etter at jeg liksom egentlig trodde at jeg var ferdig. Skal ikke skylle på noen andre enn meg selv. Jeg var holdt på med dette her. Det var mer arbeid med den filmen enn det jeg var forberedt på. Så jeg holdt på langt på kveld og var egentlig dritlei. Men jeg trodde at alt var greit. Jeg visste at alt ikke var helt greit. Men sånn var det, og sånn ligger den ute. Det er ingenting av innholdet som er forringa av mine slurvefeil. Har ellers brukt den siste uka på å prøve å være litt ute. Som det også har kommet tips om. I forhold til litt sånn lys i februar. Så det å komme seg ut en tur på dagtid når det dagslys. Nå jeg skal ikke si at jeg hender da, men jeg i den situasjonen. At jeg ikke fullt på jobb for tida, og det gir meg jo muligheten til å komme meg ut på dagtid. Så sånn sett heldig at jeg får mer dagslys enn jeg ville gjort ellers. Ellers så tenner jeg lys. Jeg tenner lys når jeg har anledning til det. Så fikk jeg også tips her om hvorfor ikke støype sine egne lys. Så har du finne lys å tenne. Så det jo også et godt tips. Jeg har aldri prøvd det selv. Så jeg har ingen erfaring med det. Men det helt sikkert veldig koselig å kunne gjøre det. Kom med flere ting. Det er hyggelig. Det hadde vært artig å komme med noe som var litt... Så dukket opp noe som var litt annerledes. Ja, vi driver egentlig og strikker da, gjør vi ikke det? Vi driver og strikker på Mimmi-sjal. Skal vi se... Jeg driver jo med to, så offeret skal jeg plukke frem først. Det plinger i maskemarkører. Er dette det beste å vise da? Det er voldsomt til rot på den strikkingen min. Og så er det jo, jeg har ikke gjort noe med det for at det skulle være enklere å vise frem her da, akkurat. Nå tror han der skal jeg ha det. Litt kanskje. Og så er det her blå her, det veldig tynt, det ikke så lett å se, men her har jeg nå i hvert fall fått på løvmønstret. Og så har jeg satt på markører på toppen. Jeg har mange prosjekt på gang nå, med mye markører på. Så nå har jeg klart litt lenger å få like markører på hele dekket her, det har vært litt sånn hummer og kanar. Men, der er jeg ferdig med løvsjalet. Løvmasken. Når du er ferdig med løvmasken, så er det to forskjellige måter å sette på markøra på. Det her har jeg fått spørsmål om, for det var noen som lurte på, har du sett markøren rundt maska? Jeg prøver å vise på et bilde her, for at ja, jeg setter markøra rundt maska, smetter over maska, fordi jeg har sånne markører som er som små sikkerhetsnåler, så jeg kan ta dem til etterpå. For meg så er det tilstrekkelig å ha den markøren når jeg begynner, fordi da jeg ser jo mønstret etterpå hvordan det skal være og hvordan det skal følge hverandre. Så for meg så er det tilstrekkelig, men du kan også sette maskører
markører, maskemarkører, kan dra sammen så blir det maskører. Maskemarkører, så du har den med deg på pinnen og flytter med deg hele veien. Det også mulig. Da må du velge, da vil du ha den foran eller bak maska. Jeg har jo et bilde der jeg viser en helt annen type markører, som jeg da fester rett foran mitt maska, eller den maska som jeg skal markere. Da. To forskjellige måter å gjøre det på. Finn ut hva som passer best for deg. Jeg har fått litt sånn tilbakemeldinger på serie Løva underveis. Folk har funnet sine måter å gjøre ting på. Jeg strikker dem jo sånn som jeg viste, prøvde å vise sist, og som må vises på den her hvordan-filmen, som ligger mellom, hva var det jeg sa, episode 12 og 13. Tror du det? Hva var det jeg skulle si da? Jo, folk har funnet litt forskjellige metoder. Jeg strikker det, og løfter det opp når jeg kommer dit og strikker det. Noen har da valgt å sette det på en sånn framgangsmarkør, eller sånn lite sånn mini-sikkerhetsnål, har jeg sett og fått tilbakemelding om. Og noen har valgt å bruke heklenål til hjelp, når de har tatt de sammen på framgangen der. Så, skal vi se, har det noe mer? Jo, også og det å strikke vrangemaska med tråden mot deg på på framsida av arbeidet. Noen strikker alltid vrang sånn. Jeg strikker vrang med tråden på baksida av arbeidet fra meg. Og det så du jo kanskje når jeg skal ta sammen, at det blir veldig sånn tungvint. Det blir litt sånn knoting, for det er litt stramt og det litt knotete. Det hender jeg vel å strikke vrangmasker med tråden mot meg. Altså, ja, med tråden mot meg. Legge tråd på andre siden av pinnen. For det er noen ganger enklere. Jeg vil ikke anbefale å bruke de to metoder om hverandre, hvis du har noe som skal være glattstrikket, for det kan faktisk vises litt forskjell på sluttresultatet. Men det kan være en metode som gjør det litt enklere enn hvis det er litt sånne trange masker. Absolutt. Er de usikre på hva jeg snakker om, så finn de helt sikkert instruksjonsvideoer på det her på YouTube, og jeg skal ikke fortelle deg hva de forskjellige metoder heter, men det kan godt hende det er noen som viser forskjellene. Søk og let, så skal det nok finne det, tenker jeg. Ok. Plassering av markører, ja. Og når vi har plassert markører, da er vi jo klar til å begynne på del 2. Og del 2, det er jo da det som kalles for dobbelt hullrad. Nå har jeg strikket det her. Kanskje å se imot genseren min. Mot veggen kanskje, enklere. Det ser ut som to rader med sikksakk. Og det er det jo også. Det som er at du starter på den andre raden med sikksakk før du er ferdig med den første. Altså når du er på toppen på sikken, på den første borden, liksom, da begynner du med bunnen på sakken. Skjønner du det? Vi begynner på en ny en før vi er ferdig med den første. Og det gjør at det diagrammet, det ser ikke likt ut gjennom hele. Det kan se kjempekaotisk ut, men det blir faktisk sånn. Ingenting mystisk med den borden der i det hele tatt, for det er to rett sammen. Det er kast, og det er slipp, slipp, knitt, altså løft av en rett, og strikk i bakre ledd, som en vridd rett. Så det er stort sett det som foregår i det mønstret der. I diagrammet så er det ikke fullstendig rutenett.
Det fordi når jeg laget det her, så var jeg ikke kjent med noen andre program å bruke. Så jeg har faktisk slitt en del med å få til å ha med rutene hele veien. Men det her tenker jeg at når de ser på linje over eller under, så ser de hvor mange masker som skal imellom. Det tror jeg skal være kjempeutfordrende. Mønsterdiagrammet kun helt rett. Men når de øker i ytterkant på sjalet, øker i ytterkanten her, så legger de til flere masker i diagrammet selv. Sånn at diagrammet fortsetter utover, mot, utover i siden på sjalet, og det samme inn mot midten. Inn mot midten av sjalet. Her også. Legger jeg kontinuerlig tall. Nye masker og nye høl og sånn etter hvert som. Og det her, det ikke noe sånn fasit på det her. Gjør det sånn som du føler for. Jeg tar med masker kontinuerlig. Hvis du vil vente til du har en halv rapport, så gjør gjerne det. Hvis du vil vente til du har en hel rapport, så gjør det. Altså, det her gjør du sånn som du vil gjøre det. Du får et sjal til slutt, Lell, med masse høl. Det samme var jo nå når vi holdt på med disse løvmasken, så er det der en plass der du får en halv sånn. Jeg snakket om at vi får en V med høl, så når vi skal trekke gjennom disse løkken, så bruker vi de høla og trekker gjennom. På mønstret så dukker det opp en halv V. Utfordring, utfordring. Kanskje hvor jeg har den. Ja, det her er ikke godt å vise. Jeg tror jeg dropper det, for det var, jeg blir... Der er midten, nedover der, og der er en halv V. Da trekker jeg gjennom løvmasken, det ser masken som jeg drar gjennom, gjennom de tre som er i den halve V-en, og så trekker jeg også gjennom i de økningsmasken her. Det gjør jeg. Da får jeg et løv. Men det går også an å lage et halvt løv, med at du bare drar gjennom... tre løkker der i den halve V-en du har. Så her jeg åpner jeg opp for at du kan gjøre ting sånn som du selv føler for. Ja. Yes. Og så spør meg. Jeg har fått ikke veldig mange spørsmål, men noen på både på YouTube her og på Instagram. Litt på Ravelry er jeg jo innom og har kikket på skravletråden der og respondert der når det har vært noen spørsmål. Så bare jeg fortsatt med det for at jeg skal prøve å følge opp, ja, som best jeg kan. Sånn at alle får hjelp til det de lurer på og om de står fast. Jeg får kommentar på at det står fortsatt versjon 1 på når du henter ut... Herregud, nå har det hendt ut mønster på Ravelry. Der ble det svart et øyeblikk. Jeg har lett det stå versjon 1, for det er fortsatt samme sjale. Det er ingen endringer på sjale. Det er kun små justeringer på tekst eller ja, det noe sånt. Så derfor så står det fortsatt versjon 1, men jeg har dobbeltsjekket og trippelsjekket. Altså det er siste... Det siste oppdaterte som ligger ute, sånn at det ikke skal være noe tvil om det. Jeg kommer nok til, når vi ferdig med den samstrikken, og fått tilbakemeldinger på ting, og hvis det dukker opp andre ting, så kommer jeg nok til å gå inn og gjøre noen justeringer på det. Når vi er ferdig, og så lærer jeg det ligge gratis i stunden etterpå, sånn at alle som har vært med har mulighet til å hente ut en
perfekt versjon. Får vi håpe. Ja, det kommer vi tilbake til. Skal vi se, jeg må kikke på lappen. Og så var det det med frist, ja. For nå det jo på tide da å få lagt ut den del 1, og kun del 1, på ferdigtråden på Ravelry. Det har kommet inn noen allerede, kjempefine. Jeg har så lyst til å gå inn og så kommentere, å, dette blir lekkert, å, for en fin farge, for et fint garn, men da blir det fryktelig rotet for meg å skulle gjøre trekninger etterpå, hvis mine kommentarer ligger der i tillegg. Så det skal jeg heller gjøre etter vi har gjort ferdig all trekning. Fryktelig fine, mange. Så det veldig artig. Så legg inn der. Vi begynte jo på onsdag. Jeg lærer det gå ut onsdag. Fristen er ut onsdag til å få ferdig del igjen. Og få lagt den ut. På ferdig tråd. Eventuelt på andre plasser hvis de ikke har revet. Jeg skal... Når jeg trekker, så rangerer jeg dem, skal jeg si. Jeg legger først, jeg trekker ut ifra hvor mange som kommer inn, og da legger jeg først Ravelry, Instagram og Facebook. I den rekkefølgen gjør jeg trekningen. Sånn at de vet det. Det skal ikke ha noe betydning for trekningen, for jeg kommer til å bruke en eller annen sånn der, tilfeldig. En som plukker tilfeldig utifra nummeret antallet, skal vi se det var det jeg har jo en ferdig trådtall jeg har jo en, for den ene ferdig tråden den heter bare 4 uker i februar den andre heter 4 uker i februar våtter, for det er det jo også noen som har fått lov til å gjøre og der har det ikke så mange våtter som sjal, men det har kommet inn våtter også. Og ferdig med vrangborden. Jeg ferdig med to vrangborder. Må jeg prøve. Jeg prøver så godt jeg kan nå. Må holde tritt med deg. Så etter en uke så går det forholdsvis bra. Jeg synes jo det så artig når det begynner med mønster, så jeg har jo... begynt så smått på mønster. Jeg har rekt opp litt mellom her for at jeg klarte å lage den ene av en eller annen grunn trangere enn den andre. To vrangborder, og så begynt litt på mønster her. Så jeg er asjur, i hvert fall. Det skal jeg ha. Jeg må kikke litt, altså, for at nå føler jeg at jeg har ting jeg må ha med her. Ja. Det var kanskje ikke noe mer. Få det ut på ferdig tråd, og så begynner vi på ny. De er fortsatt på samme ferdig tråd. De bare legger inn nye bilder. Der de har med den dobbel hullra. Og så skriver de der, markerer det bildet med at det er del 2 av 4. Når jeg lager denne episoden her nå, så har jeg ikke kommet helt til onsdagen enda. Derfor så er det jo heller ikke noe trekning klart eller noe sånt. Men det vil vi ta om en uke da. Da vil vi ta trekning og premie på del 1. Yeah, det blir spennende. Neste gang så tenkte jeg også at jeg skal hjelpe deg litt med å finne eller å nevne opp andre samstrikker som det går an å legge prosjektet i. For det er mye som foregår. Det er mange samstrikker, og det vil jo gi deg økt sjanse til vinne forskjellig på de ulike samstrikkene når de er med på flere. Under filmen her så sa jeg sist at det ligger pil eller noe sånt. Jeg tror kanskje det er der det står les mer. Der legger jeg all kontaktinformasjon og alt det som er viktig i forhold til der vi er nå.
i forhold til del 1 og del 2. Ja. Da tror jeg det var det. Og så ses vi om en uke. Og lykke til med strikkinga og med doble hølerar. Og så bare spør. Og så snakkes vi. Ha det bra!